Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne modulen der vi skal ta for oss video og videobasert undervisning. Vi skal prøve å gi deg suksesskriteriene for videobasert undervisning. Vi skal se på både hva teori og forskning sier, men vi skal også gi deg praktiske ferdigheter i å lage dine egne undervisningsvideoer. Denne modulen den delt opp i fire deler. I de fire delene så skal vi titte på spesielle komponenter som viktige i forhold til det å lage videoer. I den første delen som heter teori og planlegging. Her skal vi titte på hva forskningen sier om videoer, typ hvilke videoer fungerer, hvilke videoer fungerer ikke, hvor lang bør en video være. Vi skal legge mye vekt på Richard Myers prinsipper om multimedialæring. Men vi skal også titte mye på Jack Comey, som på en måte har tatt og kjørt Richard Myers prinsipper ut i praksis, og se de praktiske tipsa som Jack Comey kommer med. Han har også laget et rammeverk for hvordan du bør bygge opp videoer. Og da kommer vi over på del 2 av denne delen, nemlig planleggingsprosessen. Vi skal se på hvordan du bygger opp et storyboard, både superenkle storyboard, men også litt mer avanserte storyboard, der du kan planlegge videoproduksjonsprosessen din. I del 2 av denne modulen skal vi se på hvilke sjangere vi har innenfor undervisningsvideoen. Vi har valgt å dele opp i disse 10 sjangerne som har mange undersjangere. Og vi skal se på hvilke pedagogiske virkemidler som blir tatt i bruk i de ulike sjangerne for at budskapet skal komme fram på en god måte. I del 3 skal vi se på produksjon av video. Dette en veldig praktisk del der vi skal jobbe med hvordan du selv kan spille inn videoer. Vi skal se på hvordan du kan gjøre det enkelt, hvordan du kan gjøre det i et studio og hvordan du kan gjøre det profesjonelt. Men vi mener at dette skal være realistisk for deg, så vi kommer til i veldig stor grad til å bygge på enkel videoproduksjon som du kan ta i bruk i dette kurset. Vi skal se på hva som god lyd- og videokvalitet. Vi skal se på ulike verktøy for å spille inn en video, sånn som webkamera, smarttelefon, profesjonelle videokameraer eller speilreflekskameraer. Vi skal se på lyssetting, og vi skal ikke minst se hvordan du kan bygge opp ditt eget hjemmestudio med de ressursene og rammebetingelsene som befinner rundt deg i hverdagen. Vi skal også se på hvilke typer video du kan spille inn, for det finnes altså veldig mange forskjellige typer. Og med typer så snakker vi om praktiske muligheter for å spille inn ting, og vi snakker om typer video som kommer til i post-production. Den siste delen har vi kalt bearbeidelse og publisering. Her skal vi se på hva du kan gjøre med videoen din etter du har spilt den inn, men før du publiserer den ut på internett. Vi kommer til å ta spesielt utgangspunkt i programvaren Camtasia, som en programvare som vi tror passer for de fleste av dere, som vi anbefaler dere å anskaffe dere i forhold til denne delen av kurset. Vi skal se på formater, kvalitetsvalg og komprimering. Og vi skal bruke mye tid på å snakke om og vise praktisk hvor du skal publisere dine videoer, enten som enkeltperson eller som institusjon. Til slutt skal vi se på de 4 oppgavene som du skal gjøre i denne modulen. I oppgave 1 så vil vi at du skal prøve verktøy litt i hånda, så der vil vi at du skal lage en film der du har et talking head. Talking head et bilde bare av personen, og så vil vi at du skal ha med en screencast der du filmer skjermen og spiller inn en lydkommentar, og så vil vi at du skal gjøre en kombinasjon, en skjerm med et talking head. Så i oppgave 2 vil vi at du skal prøve ut green screen. Det ikke sikkert alle så heldige å ha en grønn skjerm sånn som jeg har, men hvis du har en ensfarget skjerm så bør det gå ganske så greit. Det kan du for eksempel gjøre i iMovie, eller du kan gjøre det i Zoom, eller du kan gjøre det i Camtasia. Vi vil i hvert fall at du skal prøve ut med å bytte ut bakgrunnen med en alternativ virkelighet i en video som du prøver ut i oppgave 2.
Så kommer vi til oppgave 3, og det hovedoppgaven, den viktigste oppgaven i denne modulen. Der vil vi at du skal ta utgangspunkt i sjangerinndelingen, som laget for å gi deg en oversikt over hva som mulig å lage. Vi vil at du tar fram fagpersonen i deg og pedagogen i deg, og så vil vi at du skal tenke gjennom hvilke videosjangere kan egne seg godt for å formidle video i mitt fag. Og så skal du lage videoer innenfor tre forskjellige sjangere. Og når du ferdig med det, så skal du reflektere i en refleksjonsvideo ut fra gitte vurderingskriterier hvorfor du valgte akkurat disse sjangerne eller subsjangerne i din videoproduksjon. Så skal du få et kjempetips helt på slutten av meg. I neste modul så skal du lage et undervisningsopplegg. Og var jeg deg, så vil jeg begynne å planlegge det allerede nå, før du starter på oppgave 3, for du får lov til å gjenbruke de videoene som du lager i modul 3, i modul 4 og oppgaven der. Så der er det kanskje tid å vinne, men det forutsetter at du har tenkt igjennom litt rann, og lagd en, på en måte en oversikt, en skisse over hva du skal gjøre i modul 4 og undervisningsopplegget ditt, før du lager disse tre undervisningsvideoene. Og til slutt så har vi en multiple choice test som du må bestå 80% riktig. Da ønsker jeg deg hjertelig lykke til med din videoproduksjon i denne modulen, og jeg holder tommelene og håper at dette blir en lærerik opplevelse for deg.